som sagt, dette julebordet det er privat. Det vil si at vi begynte i 1990. Det er noen få som vi hadde husmødre som hadde ikke så veldig mye arbeid. Og så det var derfor kjekt at kan vi ha noe sånn julefest? Julebordet. Og derfor, da hadde vi der på Hydro, der med Karmøy da. Og det var veldig glatt. Det var så bra, og vi hadde masse erfaringer og opplevelser der borte. Det var flere som der, og så hadde sklett, og skikkelig bra, hvis jeg kan huske det. Og det var jo. Men vi begynte ikke i desember 1990. På grunn av, du kan si, jul, det er mye å gjøre. Så derfor da bestemte vi at da skal vi feire i januar. Januar 1991. Derfor i 1991 så feirte vi 2 ganger, for da i desember ble det enda en andre julebordet. Og det var jo snakk om forskjellig. Vi var jo ikke så veldig mange som akkurat her nå da. Men allikevel, vi må jo, etter hvert det blir jo veldig mange filippinske og venner, for det, tross alt dette er fra Haugesund, Karmøy, Tysvær, Bømlo og Tysnes. Og mange plasser stor, selvfølgelig stor. Men vi må jo begrense. For når det er så mange folk, tenk på det hvor mye arbeid det er bare for å forberede og rydde og lage mat og gjøre og rydde etterpå. For det er mange av her som kommer til julebordet. De bare går hjem når det er det forstår jeg veldig godt, for det er jo kveld, det er natt. 2 og 3, men det er mange nok som vil være igjen. I alle fall styret som vil være igjen, så vi må jo rydde etterpå. Men derfor, vi må jo begrense. Det er sånn at de som er her på julebordet, de som har vært her, da er det venner og kjente på det i styret. Eller de som blir kjent da. Men det betyr ikke at, sant? Det er bare noe, det andre kan ikke komme, men det kan hende, men vi må begrense. Vi er så mange, men vi har ikke plass til alle. Derfor vi er så glad at vi Karmøy og andre plasser har julebordet. Så det er veldig, veldig bra. Men allikevel, tilbake til den 20 år er flott. Da skal jeg bare, skal vi se? Ja. Vi må jo gi oppmerksomhet til det som begynte. Ja, låta er skrevet meg selv, da ble jeg snakker Nona. Jeg kjenner ikke alle, så jeg kan godt si at jeg heter Nona. Forresten, jeg er jo fra Bømlo nå, men jeg bodde her i Haugesund. Jeg kom til Norge i 89, og så jeg flyttet til Bømlo i 97. Så jeg bodde i Bømlo mange år nå, men jeg prøver alltid å komme til julebordet. Men i fjor da var jeg ikke på det sånn Eidesvik sin julebord, så vi må jo tenke litt på mat. Men Lilian, kan du komme? Må jo vise frem. Kan du komme? Aluta, kan du komme frem? Letitia, Norman, Emma, Bessie, Nida, Luz og Gili. Gili kommer litt senere på papillon. Kan du komme med det litt frem da? Yes. Det var disse damene som organiserte julebordet fra 1990. Applaus! Tusen takk! Jeg kommer på den
Men etter hvert då blev det flera som var väldigt flinka och hjälpsamma. Men då är det snack om In och Ruth och Virgie. Men då tar vi det lite senare. Applaus alla. Och sen det är ju så många nya folk, så jag har ju väldigt lust att vi måste bli känd med alla. Bara det så att nu är jag gruppavplockad sen. Jag kan ta några, står ju alltid. Stella från Bömlo. Norma och Lars. Hello. Richard. Ja. Hello, Richard. Richard. Ja. Magna. Hej Rasmussen. Ja. John Bean. Special mention. Welcome to our 30th Christmas party. I already told you earlier, so welcome again. John Bean from Michigan, USA. Vilma. Hi. RG. Hello. In och Anski. Nästa gång in. Jessica, this time. Hi. And Smile this time. Come on. Carissa Ochel, Signa, hi. Eileen och Lars. Eileen där, hallå. Emma som hög, där var du. Där. Delia Örjansson. Hej. Ja, och Ingvar Örjansson. Eileen. Eileen, kommer där. Eileen Risanga. Hej. Lucky. Hej. Ove Reismans. Carmen Ayun. Virgie Hagen. Andy Daniel. Hej. Och Bessie. Ruth. Och Anna. Annalyn. Gemma och Håkon. Carmen och Örsinga. Ja, tindog is na. Fred Helga. Era. Marie Ella. Oh, Ella. Tolkien Marie Ella, ja. Søster. Magne. Ja, just Anna. Torge är åtta. Han är så en assistent discjockey, han är ikväll. Vi vet, ja. Nida. Lusoga. Dina och Axel. Vi har 3 stycken som ska komma, men vi ska inte vänta på det. Då ska vi ha mat och det är filmen. Nej, jag ska skriva. Sorry, selvfølgelig. Ninja. Ninja. Ja, Ninja. Ja, Claire. Ja, det. Välkommen. Kom. Gili och Per Gunnar och Melian från Bömlo.
idol, non idol,